Da jeg ble født, bodde jeg i dette huset på Tåsen. Sommeren før jeg fylte 6, flyttet jeg til dette huset på Tåsen. Da jeg var 19 år, rømte jeg til dette huset på Tåsen. Året etter flyttet jeg hit for å bo med Pelle og Did. Så bodde jeg her i noen år, og så her igjen, og nå bor jeg her. Alt innenfor en og samme firkant på kartet. Dette har ført til at folk tror at jeg er en sart og feig fyr med rosa klær og popsveis, liksom. I dag skal jeg motbevise det en gang for alle, ved å sove utenfor firkanten. Bli med meg. Hei, velkommen. Hei! Hei. Altså, det første som slår meg er at det ser ut som hvilken som helst leilighet som jeg også kunne bodd i, liksom. Hva gjør dere på en vanlig dag her nede, liksom, utenfor firkanten? Vi går inn på kjøkkenet. Ja. Gjerne åpne kjøleskapet og planlegge dagens middag. Ja. Kan jeg kjekke inn i? Ah, faen! Håndtaket er helt glovarmt, du. Ja. Ah, fuck! Mener du det? Det er helt vanlig. Er ikke det? Ah, fy... Hva faen skjer? Jeg har aldri møtt Bendik utenfor firkanten, og da har jeg møtt han her i dag. Så viste han ut i leiligheten, og jeg synes han ting var varme. Han oppfattet ting som varme. Han tok på for eksempel dørhåndtak og kjøleskapsdøra til og med. Så det virket som han brente seg veldig kraftig. Fy faen! Gidder du å blase for å se om, om det er... Ja. Men hvordan kan papir bli så varmt uten å begynne å brenne? Papir er noe av det mest brennbare som finnes. Ja, du ser vekk. Mm. Ja, det ser jo helt streit ut, da. Det var det jeg sa, det er ikke noe forskjell. Det ser jo liksom helt vanlig ut. Det er ikke mye bøker og filmer og... Det var sånn at det var leggetid. Ja, jeg tenkte at vi skulle prøve å ta en såpass tidlig kveld i kveld. Det er veldig tidlig. Ja, men sånn at vi er sikre på at vi kommer oss gjennom natta, da. Så. Det er første kveld, eller natt, utenfor firkanten. Er du spent? Altså, spent og spent. Jeg regner med at det kommer til å gå bra. Jeg er jo ikke noe feig eller sart eller noen ting, så... Bortsett fra det med at du var så varme. Hva sa du? Utenom at du oppfatter ting som litt varme. Oppfatter? Du oppfatter ting som litt vel varme. Altså, det var ikke noe jeg oppfatter, altså det var jo... Ting som ikke var varme. Det var veldig mange ting i leiligheten her som var jævlig varme. Veldig få. Se på meg. Det er ikke noen store forskjeller mellom firkantene her. Altså, det du implicit gjør da, er å kalle meg sart og feig. Hvis du sier det jeg tror du sier nå, synes du jeg er sart og feig? Er det det som er greia? Det finner jeg meg faen ikke i! Skjønner du? Kanskje du har bevist at du er sart og feig, da? HÄ?! Hva er det du sier? At jeg er sart og feig? Fordi jeg kommer inn i leiligheten din og tar på en del ting som er opp mot 1000 grader varme, så skal jeg være sart og feig? Står du her og kaller meg sart og feig? Og det finner jeg meg faktisk faen ikke i! Da blir jeg rett og slett bom nødt til å marsjere rett ut herfra.